I 2020 så vant du Birkens hederspris. Hvordan var det? Det stemmer det. Det er helt glemt. Det var jo det var veldig hyggelig. Det var jo en pris som jeg ikke hadde regnet med at jeg skulle få. For jeg føler meg jo ennå veldig ung. Og jeg tenker at hederspris, det sånn man får når man gammel og har lagt opp. Og jeg har jo ikke lagt opp i det hele tatt. Men det var veldig hyggelig å få en hederspris, for jeg er jo ikke sånn som har vunnet så veldig mange priser. Jeg har vunnet én ting, og det var 71 grader nord. Bortsett fra det så har jeg ikke vunnet noe. Men nå har jeg to ting på peisehylla. Det er Birkens hederspris og 71 grader nord. Veldig hyggelig. Har du lyst til å vinne Birken nå da, kanskje? Jeg vil veldig gjerne vinne Birken, men jeg er dessverre for dårlig på ski og i for dårlig form. Men jeg har ambisjoner om å perse. Jeg mener at jeg fremdeles ikke har gått min raskeste birkebeiner på ski. Og rekorden min nå, den er vel kanskje fra sånn 2008-2009, altså det er 13 år siden. Og jeg mener at jeg kan gå kjappere enn det. Og jeg tror jeg faktisk, det er farlig å si, men jeg er i ganske god form i år. Det er jo ingen som tør å si det. Alle sier at jeg er i elendig form, men jeg har faktisk dette året her trent mer enn jeg har gjort på lenge. Masse femmilsturer, holdt meg frisk, ikke noe korona. Alt ligger til rette for at jeg skal gå ganske raskt. Bortsett fra at det er et veldig, veldig lunefullt føre den gangen. Det veksler mellom minus 2 og pluss 3. Noen snakker om klister, andre snakker om tørrvoks, og det er jo selvfølgelig et helvete. Så hvordan har du tenkt å smøre skia? Jeg har lagt på et tynt lag med et hemmelig klister, som jeg har blandet selv. Og det er da gamle gummistøvler, grammofonplater og ørevoks. Akkurat som Torleif Haug gjorde i 1924. Og mer kan jeg ikke si om den saken. Neida, men jeg har klister i bånd, og så skal jeg dekke med litt tørrvoks. Og det er litt risky, for at klisteret er mulig at det stjeler litt gli. Men jeg har ikke lyst til å ha glatte ski i første halvdel, og gå med glipptak og sånt nå. Prøv å ikke stoppe å smøre, for det ødelegger jo alt når man jakter rekorder, sånn som jeg gjør. Hvilken del av løypa er det du gruer deg mest til? Det er jo alltid mest slitsomt på slutten, egentlig. Jeg gleder meg til starten. Det er lenge siden jeg har gått sånn lange, slake diagonalbakker hvor man går liksom diagonalgang i motbakke. Det er ikke så mye av de i Nordmarka der jeg trener. Der er det veldig mye fiskebein og utforkjøringer. Så det å gå sånn på fjellet hvor det er lange, slake motbakker, det liker jeg godt. Og så gleder jeg meg til flate partier, fordi at jeg har trent ganske mye staking i år. Nå høres det. Jeg vet man skal være forsiktig med å skryte av hvor mye man har trent, for jeg har ikke trent så mye, men jeg har trent mer enn jeg har gjort før, og jeg har trent fokus på staking. Og jeg har tro på at jeg kan få ganske bra fart hvis jeg er heldig med skiene i de flate partiene. Har du noe ritualer før du skal gå over fjellet? Nei, jeg har ikke noe spesielt ritual egentlig. Jeg satser bare på en god natts søvn. Og jeg bor jo her hos min venn, melkebonden Thomas French. Og da drikker vi rett fra juret kvelden før. Og så er det å legge seg med bena høyt og satse på at det blir en god natts søvn. Og det pleier å bli her, for her er det sånn bonderomantikk. Så her er det liksom landlig og fint. Det er ikke noe stress. Her går ting i rolig tempo. Så her synker pulsen, og så får vi hvilt. Og så begynner kjøret i morgen. Du bor jo her hos Thomas French hver gang du deltar i Birken. Hvordan er det du har kjennskap til han? Thomas French, han vokste jo opp på Høvik i Bærum, der hvor jeg også har vokst opp. Og så er han jo 2 år yngre enn meg, så i barndommen så lekte jo ikke vi så mye med hverandre egentlig. Men han er god venn av en annen god venn av meg. Så derfor, når vi ble litt eldre, så begynte vi, altså 2 år er jo ganske mye, når jeg var 13 og han var 11, så var jo han bare litt av snørvalp, som ikke jeg gadd å være sammen med. Men når du er liksom, den ene er 48 og den andre er 46, så er jo ikke den aldersforskjellen så stor.
Så nå ser jeg egentlig på Thomas som likeverdig, selv om jeg 54 og han 52. Han fremdeles litt yngre enn meg da. Når du krysser mållinja i morgen, blir det en Northug-avslutning eller blir det mer subbende over mållinja? Altså jeg satser på en ganske stilfull avslutning. Jeg håper det blir spurtoppgjør, så jeg får vist mine stakeferdigheter. For jeg tror at jeg skal ha ganske mye krefter til overs på slutten, sånn at det mulig å ta et par plasseringer sånn på oppløpet der. Og jeg kjenner jo den der inngangen på stadion nå ganske greit. Jeg vet hvor man kan stjele, hvor man kan bygge opp fart i svingene, par skøytetak, og så er det bare ut på siste strekken inn mot målseilet. Og da skal jeg ikke spare på noe, da er det bare å hugge til. Høy frekvens, bruke magen, jobbe med fall fremover, og høy frekvens, og bare hugge til. Og så ikke falle over mål, det kan jeg ikke gjøre. Men jeg går over mål og strekker hendene i været og satser på at det har vært en nydelig tur. Er det noen rivaler du har? Jeg har altså ingen rivaler, det ingen kamerater som går denne gangen. Jeg har jo med min bonusdatter Hanna, men hun har aldri gått før og har gått veldig lite på ski, så jeg frykter ikke henne egentlig sånn i familiemesterskapet. Så hun må bare passe på seg selv og sørge for at hun kommer helskinnet over fjellet. Men hun er en helt annen divisjon enn meg, foreløpig. Tusen takk, lykke til i morgen. Tusen takk.